Takk, president. Greni og jeg, vi er jo veldig heldige, for vi deler hjemfylke. Vi har jo alt vi kan tenke oss i Trøndelag. Vi har en stor by, vi har flere mindre byer, vi har fjellregion, og vi har kyst. Og jeg tror at både jeg og Greni er helt enige om at det trengs også flere private arbeidsplasser i distriktene hvis man skal ha et levedyktig land fremover. Jeg og Høyre tror at de arbeidsplassene de skapes best med en forutsigbar næringspolitikk, at vi dropper voldsomme skatteøkninger over natta, mer veiutbygging, men det fremstår som om regjeringen tror at den viktigste løsningen på disse utfordringene er statlige subsidier. Jeg synes egentlig at Hitra og Frøya Senterparti de har skrevet en veldig god uttalelse, hvor de skriver at regjeringen sitt forslag til havbruksskatt rammer sårt tiltrengte distriktsarbeidsplasser, særlig innen foredling. Mitt spørsmål til Greni er: hvilke tiltak i budsjettet innen distrikt er det hun vil trekke fram for å kompensere for det mulige bortfallet av distriktsarbeidsplasser som Senterpartiet selv peker på? Som representanten peker på, så er det mye som virker på distriktspolitikken. Jeg tror jeg vil si det så tydelig at alt virker på distriktspolitikken. Jeg tror ikke et departement som gjennom et år ikke gjør mange tiltak som har innvirkning på distriktspolitikken. Når det gjelder havbruksskatten, så er det jo sendt ut et forslag på innretning på grunnrenteskatten på havbruk. Det er et forslag som er ute på høring. De høringsinnspillene vil det bli lyttet til, og den vil bli tilpasset virkeligheten der ute, sånn at det ikke skal ramme lokalsamfunnet hardt. Samtidig så vet vi jo at havbruksnæringen er en næring med enormt store overskudd, og jeg tror det er stor legitimitet for at den næringen skal beskattes, men innretningen på det vil vi jo komme tilbake til når den høringsrunden er over. Vi har en kraftig distriktspolitikk der vi blant annet sørger for de her bygdevekstavtalene. Jeg vet Høyre har ikke noe tro på, men jeg har veldig stor tro på at det vil løfte distriktskommunene når vi kommer i gang med det. President, det er jo godt å høre at regjeringspartiene i Stortinget bekrefter at det forslaget som er fremlagt fra regjeringen vil bli endret og tilpasset virkeligheten, for det er jo klart at det har blitt dårlig mottatt, særlig i distriktene. Jeg tror det er veldig mange som har vært overrasket over at en finansminister fra Senterpartiet kunne ha lagt frem et forslag som var så rammet distriktene på en så hard måte. Men mitt spørsmål var egentlig hvilke tiltak innen distrikt det som hjelper på det mulige bortfallet som Senterpartiet på Hitra og Frøya selv peker på. Og Greni trekker jo frem en bygdevekstavtale. Det er helt riktig, jeg tror at vi trenger helt andre tiltak, men det er jo ikke noe bygdevekstavtale på kysten til Hitra og Frøya, der man også ser at de her arbeidsplassene kanskje vil forsvinne på grunn av regjeringens politikk. Så jeg spør egentlig igjen, hvilke tiltak er det som ville ha kompensert der havbruksnæringen nå gjør det bra, hvor man er truet av Senterpartiet sin skattepolitikk? Jeg vil på ingen måte akseptere premissene på at dette vil ramme Hitra og Frøya veldig hardt. Det er ingen som vet hvordan dette vil slå ut før opplegget for grunnrenteskatten på havbruk er klart. Og vi vil jo selvsagt legge til rette for at vi skal opprettholde bosettinger langs kysten. Vi har mange andre tiltak for Kyst-Norge. Jeg var inne på det i innlegget mitt, blant annet med noe gratis ferje til små øysamfunn som ikke har veiforbindelse, billigere ferje til andre kystsamfunn. Det er helt avgjørende for at vi skal opprettholde bosettinger, at vi også har god kollektivtrafikk til de her små samfunnene langs kysten. Det er en av bitene. Vi legger opp til en desentralisert utdanning, en større desentralisering. Er det noe som virkelig de her havbrukskommunene etterspør, så er det tilpasset kompetanse, for de har også et enormt behov for arbeidsfolk. Det tror jeg også vil være et viktig grep for å sørge for at næringsetablering er mulig i alle de her små kommunene.